Takk, president. Det er grunn til å gratulere Bodø kommune og omliggende kommuner med at det nå får på plass Bypakke Bodø. Det er et etterlengtet tiltak som vil bedre trafikksituasjonen i byen, både for de som er avhengig av å bruke bil, men i like stor grad for de som vil gå, sykle eller bruke kollektivtransport. Bypakke i byer av Bodøs størrelse handler ofte om å løse utfordringer på innfartsveier. Byen vokser, og det som en gang var en tilfredsstillende innfartsvei, har etter hvert for liten kapasitet, ikke en standard som ivaretar trafikksikkerhet, mjuke trafikanter og støy- og forurensningsproblematikk på en god måte. Manglende kapasitet på innfartsveien skaper også store begrensninger i kommunens ønske om å utvikle et godt kollektivtilbud. President, når det nå blir bygget en ny og moderne innfartsvei, er det ekstra hyggelig å se at det også blir satset på å utvikle et bedre kollektivtilbud. Finansiering av Bypakke Bodø er basert på innkreving av bompenger og statlige, fylkeskommunale og kommunale midler. Av den samlede økonomiske rammen på 2,8 milliarder utgjør statlige midler 542 millioner og de fylkeskommunale og kommunale midlene til sammen 253 millioner. Det resterende blir finansiert over med bompenger. Det er også en forutsetning at innkreving av bompenger i Bypakke Bodø skal samordnes med innkrevingen til Tverlandsbrua ved at timesregelen skal gjelde i begge prosjekter. Det betyr at innkrevingstaket på 80 passeringer per kjøretøy per måned skal gjelde både for Bypakke Bodø og for Tverlandsbrua. President, i forbindelse med KS2 for Bypakke Bodø anbefalte ekstern kvalitetssikrer at det blir vurdert noe annet innretning på bompengeopplegget enn det som ligger til grunn i proposisjonen, blant annet enveis innkreving. Og med bakgrunn i dette, og i tråd med overgangsordningen for rentekompensasjonsordning for bompengelån, legg Samferdselsdepartementet opp til at det kan gjøres endringer i takst- og innkrevingsopplegget. President, for å få en så effektiv og rasjonell innkreving som mulig, er det naturlig at Samferdselsdepartementet får den nødvendige fullmakten til å gjøre slike endringer i samråd med lokale myndigheter. I etterkant av at regjeringen fremmer proposisjonen for Stortinget, har det kommet et brev fra Bodø kommune med anmodning om å vurdere en ny trasé mellom Riksvei 80 i Gjerdåsveien og Bodø havn. President, regjeringens konstruktive tilnærming til bruk av beregningsteknisk rente gjør at det faktisk er et handlingsrom, både for å kunne gjøre bompengeinnkrevingen mer effektiv, til å sette lavere takster, og til å vurdere den anmodningen som kommer fra Bodø kommune. Derfor er vi positive til at det blir startet en dialog mellom kommunen, fylkeskommunen og departementet med sikte på å finne en god løsning. Vi for vår del har en pragmatisk holdning til dette og søker der løsninger som kan gi den beste utviklingen for Bodø by om et rimelig forhold mellom offentlig finansiering og bompenger. President, som saksordfører sa, det er bred enighet om å gjennomføre Bypakke Bodø. Og det er bred enighet om at Samferdselsdepartementet skal starte en dialog med lokale myndigheter for å finne best mulig løsning på tilkomsten til Bodø havn. At saksordfører forsøker å fremstille det som en uenighet faller vel på sin egen urimelighet. Grunnlaget for at det faktisk foreligger et handlingsrom og en mulighet til å vurdere innspillet fra Bodø kommune er denne regjeringens mer pragmatiske holdning til innretning av bompengeinnkrevingen. President, nå gjelder det å fokus på gjennomføring av Bypakke Bodø til beste for byen og byens innbyggere, og så er jeg sikker på at dialogen mellom departementet og lokale myndigheter vil gi de beste løsningene.